Takk for nominasjonen. Det var veldig hyggelig. Det blir nok godt og kaldt. Videre nominerer jeg Fredrik. Og jeg dere har 24 timer til å bade utendørs, eller skylder dere meg en kebab. Lykke til! Takk for nominasjonen, Thomas. Og for at du glemte å filme første gangen, så vi kjører det på nytt. Men videre nominerer jeg da... og... Dere har 24 timer på dere til å bade utendørs. Ellers så slurrer du meg en kebab og en cola vei. Lykke til! To ganger da, ikke verst det. Like deilig andre gangen.